mister seg selv. Mine damer og herrer, direkte fra Folketeatret i Oslo, Vegard Ulvesåker, Kalle Helvang Larsen, Bård Ulvesåker. Her er I kveld med Ylve! Velkommen til Folketeater I Oslo sentrum og til I kveld med Ylvis! Hei! Hei! Hei, ja! I kveld så får vi besøk av Ingrid Gjessing Lindhave fra tidenes lengstgående program I Norge siden steinalderen, tror jeg, nytt på nytt. Av 5 millioner år. I tillegg så, så skal vi få en ny musikkvideo. Men ikke minst hjertelig velkommen til alle I publikum, og en spesiell velkommen til alle fra Rendalen Jaktlag, som har tatt seg en pause I jaktsesongen for å være her med oss. Hoi! Nå tror jeg du skjøt en fugl som falt ned her. Neida, slapp av alle der hjemme. Dette var iscenesatt, det som nettopp skjedde. Det var ikke et ordentlig skudd, heller ikke en ordentlig fugl. Dette en utstoppet fugl, og alle som satt der borte I Rendalen jaktlag, var ikke et ordentlig jaktlag, men statister som var med på spøken hele tiden. Den satt. Vi skal rette og gå med en superaktuell sak. Det har vært store nyheter på Sørlandet denne uken her. Det har vært nyheten som har vært på alles lepper. Se her. Det altså rekordparken til Magnus som har åpnet på lista. Det ekte bilder. Det ekte bilder fra stedet. Ja. Se på den! Se på den. Se på den sparken. Og... Velkommen til mannen som startet det hele og som stod bak, hjernen bak og faren. Ta godt imot Magnus Devold! Velkommen! Takk til studio, Magnus. Jeg tenkte bare skulle oppsummere for eventuelle nye serier. Det som greien at Magnus hadde hatt et prosjekt gående der han har prøvd å skaffe litt mer oppmerksomhet til sin barndomsparadislista ved å samle sammen, altså gå rundt og stjele verdensrekorder fra andre bygder I Norge. Dette har da resultert I at Magnus da har åpnet sin egen rekordpark I lista på lørdag. Gratulerer! Var du fornøyd med åpningen? Jeg var rekordfornøyd. Det kom nesten 4000 mennesker. Det har aldri vært så mange mennesker I en rekordpark på samme tid noe sted I verden. Så jeg rekordstolt av meg selv. Jeg jo, ja. Og, sant. Jeg jo utdannet journalist. Og
jeg må si, altså, du har virkelig klart å sette dagsorden her. Jeg er stolt av deg, Magnus. Jeg er stolt. Takk. Skal man sette dagsorden, så må man jo nesten lage den selv. Og så har jeg, siden jeg var her nede på lørdag, så har jeg tatt med noen souvenirer hjem til dere. Souvenirer. Bring it on! Hjem tilbake her, før vi gikk i gang med sendingen i dag. Skal vi se, her en pakke til deg, Kalle Hellevang. Skal han bare åpne den? Ja, bare begynne å åpne. Her en til deg, Bård. Ok. Dette for noe. Og her, den siste skal vi være litt forsiktig med. Den til deg, Vegard. Oi! Yes. Vi bare åpner alt samtidig, vi har så dårlig tid. Det kan jo... Fragile. Skal jeg vise ham hva? Ja. Ja, min venn dro til rekordparken, og alt jeg fikk var denne rekordlange t-skjorten. Den er jo ikke dum. Hvis du har fått en rekord. Minste slips. Verdens minste slips, det har jeg sjekket. Vi må videre. Tiden raser fra oss når vi koser oss. La oss bare få se rekordåpningen på lista.